Nå traff jeg opp i hvert fall. Åh, shit. Det her... Kommer jeg til å dø? Jep, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Faen! Nå må dere bare flytte dere. Takk. Og så gir vi litt fart, og så hopper vi. Yay! Åh, shit. Holy shit. Ei, faen. Sykkelen min! Ouch. Au! What? Nei, vent. Vær så snill, sykkel. Jeg trenger det. Vær så snill. If you leave it now, you'll take away the biggest part of me. Denne gangen skal jeg ikke feil. Åh, shit. Faen. Wee! Skjønner. Yes! Oh shit. Hørte jeg toget? Oh shit, toget! Oh shit. Han tar med. Wee! Åh, hvem her gjør? What? Hæ? Hvordan... Sånn seriøst, hvor den her kommer ifra? Jeg har aldri sett den her i GTA. Åh, shit. What? Jeg kan kaste stein! Fuck you! Nei, vent, det er ikke stein, det er snøball. Hæ? Jeg drepte med en snøball! Og jeg fikk $10 for det. Laser gun. What the fuck? Jeg må prøve den ut. Holy shit! Ok, den er utrolig. Holy shit! Oh, boom! Oh shit! Boom! Jeg bomma. Det skal være en politibil. Akkurat der. Nice. Oi, shit. Åh, faen, jeg har fått helikopter også etter meg. Åh, shit, ok. Jeg døva. Det er jo bare fordi jeg gikk tom for skudd. What? Ok, jeg trengte ikke å se det der. Please, bytt. What? Oh shit! You never take me alive, bitch! Never! Fuck you, bitches! Fuck off! Go away! Fjern dere! Dere tar meg aldri i livet! Fuck you! Never! Fjern dere fra området mitt! Det er mitt område! La meg få avbuksa nede! Jeg vil avbuksa nede! Ah, nei! De tok meg med buksa nede! Hallo? What? Ok, jeg vet ikke hva som skjer! Kan noen stoppe deg? Vær snill, stopp deg! What the fuck? Ok, det er ok! Bugs! Ok, stopp! Åh, jeg stoppet deg. Jeg kan bli en gris! Motherfucker! Die, motherfucker! Die, motherfucker! Han er død. Åh, shit! Jeg kan jo kjøre, ja! Åh, nice! Kjørt! Nice! Det var planlagt. Fisk. Åh, shit! En fisk! What the hell? Åh, shit. Ja, det her var jo artig.
En torsk? En sei? Jeg vet hva faen. Så, det går an til å bli en feskegeta. Nice. Kjekt å vite. Men kan jeg bli en fesk med våpen? Det spørsmålet. Og that's how you crash the game. Tusen takk for at du så på. Jeg har ikke tid til mer nå. Men, hvis du likte den mod-videoen her, gjerne trykk lik. Gjerne trykk ikke lik. Jeg gir faen i lik. Jeg gir faen ikke lik. Bare kommenter at du vil se mer. Da blir jeg glad. Da blir jeg glad. Men, ja. Abonner hvis du vil se mer i fremtiden. Og kommenter hvis du vil se mer av det her i fremtiden. Så skal jeg bli ganske glad og fortsette med denne serien her. Uansett hva jeg kaller den. Så tusen takk for at du så på. Bye. What the shit do you think you're doing? I'm gonna fuck you up.